Litt om det. Har du den her nå? Mm. Dette friområdet for hunder, og her skal hundene være. De kan ikke gå utenfor de hvite, hvite strekene der. Hvis en hund kommer utenfor de hvite strekene der, så blir den skutt. Nei. Jo, blir skutt. Det blir brukt som lasagne, sammen med hestene på Ekeberg. Men det et fett. For 9. mars kommer plata til Bendik Brenne, så kan du høre på den I stedet for å bry deg om dette. For det bare ingen hunder som skjønner dette her, eller ikke. Nå savner jeg Troy, ja.